Sånn. Stela innstart. Da burde det være. Ja, nå gikk innspillingen glipp av det her. Bare en recap av det vi snakket om i forrige forelesning. Vi skal se en video, men jeg må sjekke om det noe vi skal gjøre. Det ble jeg litt i tvil om. Jeg skal vente litt. Fordi vi skal nå tenke oss det at vi har etablert her nå at vi ikke øker med dybde. Det er egentlig det som skjer. Hvis du starter på overflata her, så beveger du deg nedover med det argumentet vi gjorde, at alt vannet på et punkt er nødt til å holde tyngdekraften fra vannet over. Så vil trykket øke. Det øker lineært med tettheten. Så hvis vi nå tegner en trykkfordeling på en horisontal flate, så tenker vi oss, unnskyld, en vertikal flate, så tenker vi oss til denne flate her, som det ligger et fluid inntil på venstre siden. Sånn, her har vi overflata. Overflata følger atmosfæretrykket. Sånn at fra det vannet akkurat på overflata her, vil det være et kraft som oppstår på grunn av det trykket som virker normalt. Så vi får tenke sånn. Øker vi dybden nedover, og så beveger vi oss nedover, så øker vi størrelsen på den kraften lineært, der stigningstallet rett og slett er tettheten. Så kommer vi til bunnen her, så har vi fått en kraft som er så stor. Selv om man sier at trykk ikke har noen retning, så er det veldig ofte vanlig å tenke og si at dette er trykkfordelingen på den flaten. Rett og slett fordi at vi bruker trykket til å regne ut krefter på, og da ender vi opp med å se på nettopp normalkraften på flata likevel. Så sånn er det ofte det tegnes trykkfordelingen på en vertikal flate. Det kalles ofte for trykkprisme. Det er liksom sånn fiktivt volum her da. Så tenker jeg at dette her spenner ut et volum, og så strekker seg innover for så vidt, hvis det her er en tredje tegn. Dette kalles et prisme, trykkprisme, og det har visse egenskaper som vi skal komme tilbake til, som gjør at det er enklere å jobbe med sånne trykkfordeler. Hva er nå trykket i et kar med vann som har en høyde sett? Vanndybende sett. Har jeg sagt noen ting om fasongen til karet? Nei. Dere tenker kanskje at det er veldig viktig for hva trykket blir. Fasongen på objektet. Så hvis vi går tilbake til denne analogien, hvis disse klossene ikke hadde vært jevn, på et eller annet vis så har de liksom sett litt rar ut, så ser vi det at ok, da får jeg en økende kraft her, desto økende areal de her dingsene ser ut til å ha når jeg tegner på tavla. Sånn er det faktisk ikke med fly. Fordi fasongen til et objekt har ingenting å si med hvordan trykket fordeler seg nedover i det væska som fyller det objektet. Så hvis jeg tegner her et tavle, sånn gulvnivå her, og så tegner jeg inn en sylinder som skjer, eller en vase kan du si, som skjer sånn ut. Så har jeg et gulvnivå her. Så tegner jeg inn den speilvinkelvasen her, med samme vanngrad. Og så kan vi til slutt tegne oss et snodig sak her, som også har det samme nivået.
så faktisk trykket her. Se her nå, det punkt 1. Punkt 1. Bunn her punkt 2. Bunn her punkt 3. P1 akkurat det samme som P2. Selv om det et mye større volum over punktet 2 enn det over punkt 1. Så det, der stopper jo analogien med denne faststoffmekanikken. Det greit hvis de her faste klossene har jevnt fordelt masse på. Da stemmer det, men ikke her nå. I den massen her, så kan vi tenke oss at vi har vann øverst, og så har vi kvikksølv litt nedi. Så kan jeg også prøve å tegne opp det her trykkprismet her. Der lager man en fiktiv berggranatrykk. Der er fiktiv. Så ser jeg det at, ok, jeg vil få trykkprismet som øker lineært nedover, der stigningstallet er tettheten. Det vil være her også, men siden kvikksølv har mye større tetthet enn vann, så vil den stigningen være brattere. Da vil det gå ut sånn, for eksempel. Da vil P3 være større enn de to trykkene der, hvis det her er da vann i begge to. Denne effekten kan være viktig hvis man jobber med for eksempel problem som er i områder der det er både ferskvann og saltvann, eller brakkvann. Du kan ha ferskvann eller veldig ferskvann i de øvre deler av vannlaget, så kan det liksom være en sånn saltlake på bunnen. Saltlake har større tetthet, du vil få en større trykkøkning hvis du beveger deg nedover. Så det kan være en viktig effekt å ta høyde for hvis man skal beregne kreft også. Da tenker jeg vi skal se det her videoen. Da har jeg meldt inn at det ikke var lyd på det her auditoriet. Så vi ser om de har kommet og gjort det med. Så lyd på det her. Og så lyd på det her. Og masse lyd på det her. Hører dere noe, eller? Det var jo typisk. Poenget her er nettopp det at det er helt forskjellig på de 4 beinene på den vasen. Dette var et virkelig problem som de ikke skjønte hvorfor det ble sånn. Nettopp fordi at man mente at volumet væske over et punkt i det horisontale røret var jo forskjellig ettersom hvordan røret man fant seg inni. Da mente man at da må det jo bli forskjell her. Men det blir det altså ikke. Vi skal regne litt på det der senere. Ikke så alt for lenge. Jeg tror ikke vi skal gjøre det i dag. Men når vi kommer til det her med å regne litt mer eksplisitt på krefter på flata, så skal vi se på hvordan vi kan finne ut at det her faktisk matematisk blir fysisk. Så stemmer det når det skjer, men vi får det frem i matematikk.
det flere åpenbare bruksområder for nettopp det her fenomenet, som dere helt sikkert har brukt i forskjellig grad selv. For konsekvensen av det her, det at vi kan ha to kar som er forbundet med hverandre, der det veldig stor forskjell i areal. Her kan vi tenke oss at vi har et stempel, litt lite, øk størrelsen sånn at det går an å se. Her har vi et rør som stikker opp, der væska lukket inn på grunn av et sånt stempel som har tetninger på siden. På andre siden så det egentlig i bunn og grunn akkurat det samme stempelet, bare at det mye større. Her ligger det væske opp til stemplene, så nivåene til undersiden av stemplene her skal være det samme. Da vet vi at trykket her det samme. Så her kan vi se at vi har et eller annet trykk, så øker det ned her. Trykket endres ikke bortover her, for der endrer vi ikke høydeposisjon noen ting. Og så går vi opp igjen, da minker trykket, og så kommer vi tilbake til det samme trykket som vi har her. Men nettopp fordi at du her har et veldig lite areal, og et veldig stort areal her, så har du, se hvor her da, stempel 2. F2 lik P2 ganger A2. Kraftetrykk ganger areal, og A2 her nå sirkulært sett sånn. Sett litt sånn på skra. Dette 1, et mye mindre sirkulært areal. F1 lik E1 ganger A1. Og så vet du at trykkene nå det samme. Så vi kan egentlig bare ta bort subskriptet på trykk. Da ser vi jo det at på grunn av det mye større arealet, så kan vi ha en mye større kraft her. Tenk på hva det krafta fra vannet på stempelet. Jeg tok krafta fra vannet på stempelet på grunn av trykket under stempelet. F2 stort, ok? For å balansere det stempelet da, så tenker jeg summen av krefter på stempelet må være 0 for at stempelet skal stå i ro. Ok, stempelet har sin egen vekt, men la oss se bort ifra det. Puttet på en bil da, som like tung som tilsvarer den kraften ned. Da står det her i ro. Mens her, på grunn av det mye mindre arealet, så krafta fra fluidet på det stempelet mye mindre. Dermed klarer jeg meg med en mye mindre vekt for å balansere krafta på det stempelet. Det der jo prinsippet for alt av hydrauliske jekker, blant annet. Og for så vidt prinsippet for hele fagfeltet som heter hydraulikk. Der bruker man en kraft på et lite areal, og nettopp på grunn av dette fenomenet så får man omgjort det til en stor kraft på et stort areal. Nå står det her i ro, sånn at du kan tenke deg at hvis jeg skal heve det her høyere opp, så må jeg legge på mer vekt der, og liksom dytte vannet derfra dit. Men for å få den her kanskje bitte litt opp her, så må jeg jo dytte den her veldig mye mer ned, nettopp fordi at det volumet som jeg flytter på vann her, det må jo over dit, og siden arealet her mye større, så blir da høyden på det volumet mye mindre. Sånn energimessig så stemmer det jo når ting beveger seg. Og det derfor da, du står der og jekker da, til evig tid, hadde man sagt, for å få den der bilen litt opp, sånn at man kan
Skift dekk på vinsiden. Så da bruker man egentlig en liten kraft over en stor avstand til å bli til en stor kraft over en liten avstand. Energi er jo kraft ganger strekning. Så det her loddet flytter på seg en stor strekning med lite kraft. Det her flytter på seg en liten strekning, men da med en stor kraft. Så det her er egentlig en ganske snedig måte å utnytte det fenomenet med at trykk blir likt ved lik posisjon i sett plan. Noen spørsmål? Alt er greit? En annen mekanisk variant av det samme, det er jo sånne trinser på tannhjul. Et lite tannhjul med et stort tannhjul, da får man endret på forholdet mellom rotasjonshastighet og moment. Det er liksom mekanikkens tilsvarende greie, som det vi visste at fluidmekanikken har. Nå skal vi gjøre et lite hopp over i måleverden. Snakke litt om trykkmålere. Det er kapittel 3.2. Du har sikkert hørt om mange trykkmålere fra før, men ett som dere kanskje er kjent med, er barometeret. Og det måler atmosfærisk trykk. Det ble liksom bevist av Torricelli, italiensk allvitenskapsmann. Og det har faktisk ført til at han har en egen trykkbenevning oppkalt etter seg, som om det ikke var nok med dem vi allerede har. Så det er den ene som heter Torr. Vi skal ikke bry oss nå. Men det han gjorde, det var at han hadde tydeligvis ikke noe særlig sånn HMS-regler på den tiden. For det han gjorde, han hadde et åpent kar med kvikksølv i. Det er ikke noe jeg anbefaler dere å prøve på. Jeg skal flytte karet litt ned, for det kommer litt for nærmere teksten. Et åpent kar med kvikksølv. Og så senket han ned i et glassrør. Ned i det kvikksølvkaret, sånn at det var helt fylt med kvikksølv. Og så tok han og reiste opp det glasset. Sånn at det ble stående oppreist. Det han jo så, det var at det dukket opp et lite opprom oppi her. Men kvikksølv fylte hele røret opp til en viss høyde. Vi skal rette litt på hva egentlig den høyden der representerer. Så hvis vi tenker oss nå at vi har her, ved den ytre overflata av den kvikksølvet, så lager vi oss en sirkulert mentalt tverrsnitt gjennom det røret, sånn at det sirkulære tverrsnittet er på samme nivå som kvikksølvnivået utenfor. Da får vi et volum her, med kvikksølv, som selvfølgelig føler en del krefter, men det står i ro. Så vi kan jo begynne å analysere kreftene her da. Ok, på toppen her, så er det muligens en kraft som virker fra på den overflata av kvikksølvproppen. Og så er det en kraft som virker på det tverrsnittet vi tenkte oss,
fra undersiden opp. Og så er det kraft som virker fra tyngdekrafta nedover på nettopp den massen som er fylt i det røret. Hvis vi nå prøver å sette noe tall på her da, FG, det er jo da rett og slett masse ganger gravitasjon. Og igjen, tetthet ganger volum ganger G. Så har vi rho ganger G ganger volumet, som da er pi. Og så har vi radiusen her da. Radiusen er hvor stor her. Jeg kunne kanskje spannert med en litt større tegning i utgangspunktet, men alt var selv. Og så var da nettopp høyden her. Det kaller vi for H. Så der er trykket for den krafta. Fra tyngdeakselerasjon på det mass som finnes inn i røret. Så har vi kraft her. F2. Jo, den er jo da trykket ved det arealet. Men hva er det trykket? Jo, det var der det var litt, ender opp med å være litt lurt at vi la det trykket akkurat på, eller la det tverrsnittet på akkurat samme nivå som kvikksølvoverflata. Fordi på overflata av kvikksølvet så er det jo nettopp atmosfæretrykk. Så utenfor her så er det atmosfæretrykk. Og det er det også på det sirkulære tverrsnittet som ligger på samme nivå som overflata. Nettopp på grunn av det samme som vi har snakket om her. Befinner seg på samme nivå, så har det samme. Så den er jo da atmosfæretrykket, og så er det da ganger arealet som det trykket virker på, det bruker krafta, i R i andre. Og så har vi F1. Hva skulle den komme fra, eventuelt? Jo, det må jo være det trykket til det tomrommet i toppen her. Hva er det tomrommet i toppen? Det var ikke noe luft inni røret her. Eller inni glassrøret. Så snudde man på hodet, og så ble det liksom tomrom på toppen der. Jo, det tomrommet der, det er jo rett og slett kvikksølvdamp. Fordi det blir et minkende trykk oppover her, sånn. Atmosfæretrykket i bunn, så minker trykket oppover. Akkurat som vi snakker om at trykket øker når det går nedover. Oppover minker det. Så har det minket såpass. Gitt at vi har en lang nok glassrør, da, eller merker med det hatta. Til slutt så har det minket såpass at trykket i væska blir det samme som damptrykket til væska. Som i dette tilfellet kvikksølv. Hva er da damptrykket til kvikksølv? Altså P satt for kvikksølv. Hvis vi skal være litt sånn crazy og tenke at det er 40 grader her da. Det var man kanskje i Italia på den tiden. Det trykket er 0,00001 atmosfære. Så det er fryktelig lite. Så det er nesten helt vakuum på toppen. Sånn at den krafta på toppen som virker nedover, den kan vi se bort til. Så er det en 0. Da kan vi egentlig bare begynne å sette det her sammen. Fordi vi vet at hvis summen av kraften skal være lik 0, så må vi få tegn da F2 være samme som FG. Og det igjen koker ned til at P atmosfære er lik rho G H. Og da er nemlig på da den høyden som det her kvikksølv søylen for. Så der er rett og slett
det matematiske og fysiske grunnlaget for at det er barometeret som de laget, basert på kvikksølv, faktisk måler atmosfæren. Hvis man skal prøve å regne seg fra de her enhetene, så en standard atmosfære. En atmosfære jo egentlig litt sånn, der ligger noe forutsetninger inn om temperatur og litt sånn. Men en standard atmosfære, den 760 millimeter, det tilsvarer 760 millimeter med kvikksølv. Så det her brukes også som en enhet, kvikksølvhøyde. Og det jo nettopp da, for å gjøre det her komplett oversiktlig, nettopp det samme som sånn torr. For det den der som det han Torricelli fikk navn. Ja. Jeg tenker bare på hvis du har et sånt rør som du har en pegne her. Ja. Vil det ikke være at hvis kvikksølv skulle gått inn på en måte, vil det ikke være sånn vakuumstrømmende krefter som holder igjen? Ja, men det jo akkurat det som skjer her nå. Her det nettopp et vakuum da, som egentlig for oss ser ut til at det holder igjen. Det det. Og det egentlig bare at så det trykket til utsiden? Nei, her det jo null trykk i begynner på toppen her. Vakuum da. På grunn av at det her kvikksølvet har så lite damptrykk at her det egentlig vakuum. Så det jo det vakuumet der som suger hele greia opp. Det her funker jo med vann da. Man kunne lage seg akkurat tilsvarende måleinstrument med vann da. Problemet at det røret her måtte ha vært 10 meter langt. Fordi tettheten til vann så mye mindre. For å få en målbar størrelse i en atmosfære størrelsesorden da, så måtte det røret vært 10 meter. Og selv da, så vil man ha måttet korrigert for det vakuumet, eller den vanndampen som har vært over vann. Fordi det nesten større enn det her. Så det 20 grader, så det sånn 0,125 eller sånn, som metningsstyrke til vann. Så da har man faktisk måttet korrigere for det i regnestykket sitt vann. Og det som også er greit da med kvikksølv, det har både en veldig stor tetthet, som gjør at denne søylen som man trenger å ha et rør litt lenger inn, blir håndterbar. Og så var også damptrykket såpass lavt at man faktisk kunne se bort ifra effekten av trykket på. Ja. Må du får den kraften suge hele det røret nedover da, så du må holde veldig hardt i det røret for at det ikke skal være suge ned. Tenker på røret i seg selv nå? Ja. Ja, hvis du analyserer røret, så jo det så utenfor røret her så det atmosfæretrykk overalt. Inni røret så det jo mindre enn atmosfæretrykk overalt. Så ja, du nødt til å holde ganske kraftig på det røret for å få holdt igjen det. Og det ser man jo egentlig, det jo en masse som du har dratt opp fra væska, som du tross alt må bruke en energi på å holde opp det. Hvis du slipper det her røret, så vil det selvfølgelig ramle rett i kvikksølvet på det. Var det flere som hadde noe kommentar her? Nei? Det her jo, det her med trykkendring ettersom man beveger seg oppover eller nedover i forhold til tyngdekraften, det jo livet i lufta. Det jo riktig nok ikke like stor endring, fordi tettheten så liten at du skal ganske mye opp før det begynner å monne. Men etter å ha jobbet seg litt oppover i høyden, så vil man jo for det første antageligvis merke det. I hvert fall hvis det skjer litt fort. Bestandig når jeg kjører så tidligere og ned til byen, de Oppstadbakkene,
Litt sånn nede der, så det, jeg vet ikke hva huset egentlig det er litt skur nærmest, det kanskje en sånn målestasjon. Sånn cirka akkurat der, da bruker jeg ørene mine å poppe. For da trykker jeg akkurat så mye at det liksom... Og så heldigvis på tur oppover da, så merker jeg ikke at det popper, men det liksom lufttrykket som øker, fra tidligere og ned mot det der. Dere har også kjent det når dere har vært ute og flytt. Da minker jo trykket ganske fort, ganske mye, når dere liksom føler det i ørene. Der det heldig da at flyselskapene heller vel kabintrykket til det som tilsvarer 3000 meter. Så liksom det vinker opp til tilsvarende 3000 meter høyde, så heller de det der, selv om flyet går faktisk høyt. For hvis det har gått, hvis de ikke hadde gjort det, så hadde vi dødd sånn et stykke over, fordi kroppen vår støler ut så lavt trykk. Så hva vil skje med kroppen i vakuum? Jo, alt av kroppsvæsker vil ha kokt, begynt å boble, uten at det ble varmt. Alt av gasser i blodet hadde begynt å dampe ut. Så å holde trykket noenlunde konstant er ganske greit for oss som mekanisme, eller som organisme. Andre veien da, så jo dykkere utsatt for dykkesyke. Der det jo masse detaljeffekter som oppstår ved at man har økt trykket til kroppsvæsker. Og når man da etter opp igjen, så kan man liksom få bobla ut gasser som har blitt løst i det høytrykks kroppsvæsker. Eksempler på samme måte som at man åpner opp en brusflaske og så sier pst, og så dannes bobla. Samme greia med dykkere som går for fort opp. Det som å liksom åpne opp korka på dem, og så blir det bobla i blodet deres. Og det ikke bra. Det dødelig, potensielt. Jeg skal rett over på en forelesning i et annet fag, kort og kold, som på helt andre siden av Gløshaugen. Så jeg har egentlig lyst til å avslutte litt tidlig. Det passer greit også, vi liksom ikke funnet et veiskille heller, så vi tar ut tråden neste forelesning. Så da ser jeg ikke det takk for i dag. Ja, det er spørsmål. Jeg vet ikke. De blir for store til å legge ut Fix Learning. Så for at jeg ikke skal godt sitte og stykke opp hver video i mange småbiter som jeg legger ut, så har jeg spurt orakel hva kan jeg gjøre, men jeg har ingen ikke fått noe svar. Så jeg jobber med saken på hvor det går.